Hjelp! Ut et sted til det åpne havet. Du kan ikke leve lykkelig noe annet sted i verden enn her. Tror jeg kan leve lykkelig her uten deg. Du har meg jo. Har jeg? Jeg har jo kommet for å hente deg. Vil du ikke? Hva er det som ligger bak dette? Den mannen er som havet.